Vi gjør dette fordi det ikke skal være ulovlig å be om hjelp for mennesker I sosial nød. Folk som sliter med fattigdom og liv generelt, de skal ikke få straff for å be om hjelp. Ja, og med De Grønne leder og Unge Venstre leder. Tord Husfeldt, hvorfor dere med på dette? Nei, det skal ikke være kriminellt å be om hjelp. Og her tråkker regjeringen og Senterpartiet på de svakeste I samfunnet. Det handler ikke bare om at de ikke lenger får mulighet til å be om hjelp på en lovlig måte. Det handler også på at ikke lenger man tar fra den fattigste gruppa I samfunnet og de svakeste muligheten til å ytre seg det offentlige rom. For hvis man lever fra dag til dag og sitter på gata, så har man ikke mulighet til å skrive en kronikk eller arrangere en demonstrasjon. Man har mulighet til å sette seg ned med et skilt og si «Jeg trenger hjelp». Nå har de mistet muligheten til å gjøre det, og så har man ikke lenger. Det et hardt angrep på ytringsfriheten til de svakeste. Hvorfor De Grønne med? I tillegg til alt det andre som sagt.